Jeg heter Jon Larsen, gitarist og skribent. Han heter Jon Larsen, gitarist og skribent. Er jeg ikke med, da? Terje Strømdal heter jeg. Skuespiller og litt forskjellige andre ting. Kapittel 3. Grillfest hos sigøynerne. Bah, er du fra Norge? Kjenner du Roar Engelberg? Fortellingen om Willy Nikkersens egg er jo da et eventyr for lekende personer i alle aldre. Faller mellom de fleste stoler for øvrig. Og første valg når det gjelder selve fortellingen er jo da lydbøkenes ukronte konge i Norge, nemlig Terje Strømdal. Ja, det er deg. Ja, det er meg. Jeg har jo hørt på Jon og musikken hans og fulgt han fra startup. Stor beundrer, så det er jo veldig hyggelig at vi beundrer hverandre. Og så har vi da kunnet treffes over dette her matbordet her, som består av en vanvittig historie som jeg elsker. En historie som sprenger for så vidt grenser for hva som er troverdig. Og selvfølgelig da også lager forskjellige stemmer til disse kreasjonene. Pinnsvin og så videre. Og en veldig morsom historie, og annerledes, som faller vel utenfor alle stoler hva gjelder CD-utgivelser. Åpne klasse, eller veldig åpen klasse, jentepotens. Så den sorterer ikke under noen verdens ting. Men vi skal vise at dette her er bra. Det skal vi gjøre i måte. Spåkvinnen Maja er kjent for sine gamle sigøynersanger. Jeg kan spå deg, og jeg kan flå deg. Hoppa! Hoppa! Willy Nikkersen blir øyeblikkelig forført av denne varmblodige spåkvinnen, og flytter inn i campingvogna hennes. Maja har en meget sjelden krystallkule som kan spå både i fortid og fremtid. Dessuten har hun en gammel kontrabass. Kundene strømmer til, og Willy Nikkersen spiller, mens Maja spår. Slik går flere år, og Willy øver bass som aldri før. Han lærer alle de gamle sigøynemelodiene av Maja, og drømmer om å finne tonen som sier det hele. En eneste tone som sier alt. Det har seg sånn at CD-albumet om Willy Nikkersens egg ble innlevert til Spellemannprisvurdering av komiteen som vurderer kategorier. Og ettersom det da ikke er en jazz, og det er jo heller ikke, hva skal man si, folkmusikk, dance, nei, så jeg leverte den inn til vurdering i åpen klasse. Helt åpen klasse. Helt åpen klasse. Helt åpen. Alt er lov innenfor det åpne. Skulle man tro, men ja. Den kom da i retur med beskjed om at dessverre den faller utenom åpen klasse. Så vi sitter her og vi faller utenfor åpen klasse, og er verdt å se. Ja. Tror du det? Og det er litt i historien også, nemlig om minoriteter og de som faller utenom minoritetene, nemlig avvikerne. Ja. De er med i historien de også. Så vi er avvikere vi nå. Ja, skal du ha deg en god latter, så får du dra på Moldefestivalen og høre på Willy Nikkersens egg, sier. Ja, Jon Larsen og Terje Strømdal, og så er det en par stykker til som vi har rasket sammen. Hvem er det? Ja, det er Sappa-musikerne og Aril Andersen og sammenrasket freelancere. Ja, de ringte vel deg og spurte om de kunne få være med. Det er ikke så mye jobb å få, så... Kom da!